nå har det skjedd noe helt forferdelig, noe helt ubegriplig. Jeg skjønner ikke hvordan det har skjedd. Jeg skjønner ikke hvordan Karen har klart å vinne henne en par i Mountain Games. Nei, og nå som jeg har klart å vinne det, så betyr det at jeg må ri på AEG. AEG, liksom. Jeg. Og det skal jeg gjøre mot de som er de beste paret fra Danmark og Sverige. Ja, det går ikke. Du er nødt til å bare trene. Ja, men det er så perfekt, vet du. For jeg har Lotte her. Og jeg er en av de dårligste i Norge til å hoppe på nest. Mens hun her, derimot, hun er avsett en av de beste. Ok, men hvordan er det jeg gjør det da? Du holder her, du holder her, og vurs, så er det på. Ok, jeg tror ikke det er bare å vurse, men vi kan jo prøve litt da. Oh my god, i faget de gjør sleike sanda på egget! Vet du, du kan ikke dra på EG som det er, Karl. Da har jeg prøvd å trene Karen litt. Du er flink, du, Karen. Men jeg tror ikke du kommer til å vinne på EG, sorry. Tuller du? Vet du hva? Hun der er kanskje best i Norge. Screw her, og jeg går heller til den beste som er i verden. Han som vant VM-par nå 2 år bra. Hvor snakker du opp? They said I hope that you will never change. I can't believe you two. This is useless. I just need this energy drink just to stay awake. You make my eyes upset. You're rubbish. Vet du hva? Jeg har trent nå på det her i 7 år, så tydeligvis så har ikke jeg talenter. Så, Line, hvordan tror du det går? Nei, jeg vet ikke. Du hører jo hva treneren sier. Ja, så jeg tror jeg bare skal ta og sabotere de andre parene, rett og slett. Sørge for at de ikke kommer seg til AEG. Well, don't project your spleen. Da har jeg kommet meg inn til svenskene, og jeg skal låte som jeg er litt grei. Så jeg har laget mat, så har jeg fått tak i noen sånne avføringspiller. Og jeg skal legge det inn i maten her. Smykke! Deres is. Held inn på. Her ja! Var det godt? Nå har jeg funnet hyttene svenskene bor i, så da tenkte jeg å spa den igjen. Du skal ri på AEG! Åh, fakeren heller! Ja, vet du hva? Jeg får bare gi opp, og så får jeg hilse på Sanna på AEG, da.